Vi skal også ta et spørsmål her som jeg kanskje litt bakpå her, men hvem tror dere vinner Skal vi danse? Er det en som har... Stig Henrik Hoff! Ja, nå har jo Skal vi danse hatt... altså, de har hatt sin finale. Jeg visste da om finale. En som er spøk. Ja. Eilar. Ok, det var også Åslaug Engmark som vant. Ja, det men det som poenget at vi ble kontaktet i forrige uke og ble stilt nettopp dette spørsmålet. Mm. Hvem tror dere vinner Skal vi danse? Altså, det var et TV2 reporterteam som gjerne ville komme og intervjue oss. Og hvis noen av dere så finalen, så var det en sånn enkett, eller sånn fem på gata, som det heter på folkemunne, der man spør masse forskjellige kjente folk, og det ville de også spørre oss om. Mm. Og vi er jo litt sånn dårlige til å si nei. Vi er veldig dårlige til å si nei. Vi hadde ikke lyst til å gjøre det til det hele tatt, men hva fant vi på da? Nei, det vi gjorde da var at de skulle da komme, så vi tenkte kanskje vi skal kle oss ut. Mm. Ja, kanskje vi skal kle oss ut i så stor grad at vi rett og slett blir klippt ut av hele programmet. Ja. Og det klarte vi. Og det klarte vi, ja, til meg. Vi kan jo se da vi kledde oss ut, og da TV2s reportere kom for å intervjue oss i forbindelse med hvem vi trodde skulle vinne Skal vi danse. Sånn. Vær så god. Jeg tror Aylar kommer til å vinne, men jeg håper at Åslaug vinner, for han trenger det på en måte. Og han begynner å bli gammel og sånn, dessuten så er han en av oss. Så dette her var da vår løsning. I stedet for å si nei, vi har ikke lyst til å svare på et spørsmål, så brukte vi da 4 timer i sminke og kostyme for å ta på sitt. Jeg måtte jo ha sånn, ja. Lage sånn skalle og sånn skinhead-skalle. Men siden vi brukte så immer mye tid på det, så tenkte vi må bruke dette til noe. Mm. Og det vi gjorde da var at jeg satte meg ned og skrev et lite manus. Det var kort. Ja, det er veldig kort manus. Mm. Og så lagde jeg en kortfilm basert på de kostymene vi hadde. Ja. Og den kortfilmen har allerede vunnet en internasjonal kortfilmpris. Nei, er det sant? Men så spilte du dette her. Nei, det er ikke kødd. Vi spilte den bare forrige uke. Ja, jeg vet det. Den vant en kortfilmpris i Canada nå i helgen. Ja. Hva heter det? Canadian Institute of Film arrangerte en filmfestival, ja. Som heter Canadian Film Awards. Enkelt Short Film Awards. I den forbindelse da, så tenkte vi kanskje at dere som ser på gjerne vil se denne prisvinnende kortfilmen. Dette er altså premiere for første gang. Altså, ikke hele verden har jo blitt vist i Canada en gang. Ja, det stemmer. Men det er altså premiere på Tore Sagens kortfilmmesterverk, Umulig kjærlighet.